Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on. Ground control to Major Tom. 8, 7, 6. Commencing countdown, engines on. 3, 2. Detach from station and may God's loves be with you. I'm
vært sånn stigning på. Bare at vi finner en form på det, det føler jeg ikke helt vi har gjort det enda. Så hvis vi kunne tatt slutten av den der Tell my man I love him very much he knows. Ja, for nå gikk vi kanskje litt hardt ut fra... Vi hadde ikke noe å gå på. For det er også noen ting med at slutten på det verset Tell my... Altså, and I think my spaceship knows which way to go. Altså at man nesten blir litt sånn Tell my... I love him very much, he knows, ground control to Major Tom, your second. Hvis vi prøver det, så ser vi. Skal vi ta fra det refrenget da, I'm passing on this past mind? Da gjør vi det. 1, 2, og refrenget. Past 100,000 miles, I'm feeling very still. Can you hear I am floating round a tin can? At den er likevel ganske normal i styrke, sånn at den ikke, sånn at vi ikke tar den så mye ned, så vi liksom mister trøkken. Jeg tror det vil mobilisere seg litt mer når vi kommer helt dit sikkert. Også. Ja, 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 men det gjør det alltid. Ja. Jeg har veldig god tro på det her. Ja. Kjempefint. Nei, jeg synes det er kjempemorsomt. Har du gjort opptak, eller? Jeg tror også. Jeg har det, men jeg føler at det ikke er ett svær kult å ha med seg igjen.